Klasen nyter stor suksess med sin andre soloplate, The Chase. Den 25 år gamle pop-yndlingen blir for tiden regnet som en av Norges største og mest spennende artister. I kjærlighetshistorien mellom meg og min musikk, så slo vi opp litt grann, sånn rundt år 2000. Og så da jeg kunne begynne å lage solo, den første soloplaten min, så kjente jeg at jeg begynte å bli litt forelsket igjen. Og så, nå er det kjempebra. Jeg er i ferd med å gifte oss, men jeg tror det er best at vi bare holder det. Holder det sånn her. Jeg er på et veldig bra sted akkurat nå. Jeg elsker jo det jeg gjør. Jeg får ikke nok å lage musikk. Så jeg er glad for at det blir trukket fram, hvertfall, gang på gang. At man kan høre at jeg har det bra i studio. Larsen har skrevet sanger siden hun var en liten jente. Da han som 15-åring opplevde dundrende suksess med M2M, endret livet for Lørenskogsjenta seg dramatisk. Noe som førte til at hun måtte ta en ufrivillig pause fra låtskrivningen. Det var mer den livsstilen som tok litt knekken på meg. Vi ble gitt ut i 22 land samtidig, og vi bodde i USA, men det var på hoteller. Og det ble jeg litt sliten av. Dessuten så opplevde jeg ikke så mye som det var verdt å skrive om heller. Så da jeg kom hjem i 2002 og kunne drikke vin og dra på musikkfestival og sove i telt for å skille og være sammen med vennene mine og familien min igjen, så kjente jeg bare at skrivelisten kom tilbake for fullt da. Jeg har lyst til å studere. Det er noe jeg alltid har tenkt at jeg skulle. Jeg har alltid vært veldig, veldig opptatt av at jeg ikke skal studere musikk. Okay. Jeg tror at den naive, utillærte tilnærmingen til musikk er det som gir meg all den gleden, da. I hvert fall noe som jeg har sett at mange av de vennene mine som jeg vokste opp med, som elsket musikk og gikk på musikken med oss, endte opp med å ikke ha den følelsen lenger som de hadde. Og som låtskriver er det den følelsen som driver meg fremover. Jeg må ha en illusjon at jeg gjør noe unikt. At det jeg skriver aldri har blitt skrevet før.